Jeg har undersøkt hvordan lærere og elever kan bruke flerspråklighet som en ressurs i samfunnsfagundervisningen ved bruk av oversatte tekster på norsk, arabisk og somali. Tema for undervisningen jeg har studert er demokrati og diktatur. Jeg fant ut at norsk blir prioritert av lærerne i undervisningen og på skolen. Elevene blir eksplisitt bedt om å kun bruke norsk og ikke morsmålene sine i undervisningen. Dette kan tolkes som at det er en rådende, enspråklig ideologi i både språk- og fagopplæringen. Funnene minner oss om at handlinger og praksiser i klasserommet henger sammen med rådende språkideologier, og at læreren må ta et ideologisk standpunkt og anerkjenne flerspråklighet som ressurs i undervisningen.